Det var litt musikk fra de Stavanger-bander som er og var. Her er det noen nye noen. De har vi dessverre ikke noen live-opptak med. Så nye er de. De har ikke lagt rockvideo. Så nye er de. De har ikke utgitt noen ting på vinyl. Så nye er de. Men de har en demo. En demo som de til og med har fått kommunen til å betale. Men jeg tror først at vi skal ta og se litt på hva de sa for noe. Ja, hva begynner vi? Jeg vet ikke, jeg. Frode. Gaute. Og jeg er meg. Så mangler dere to? Ja, de kan vi ikke ha med, for han ene er vektløst. Var han ikke vektløst? Jo, tror det. Jo, han er vektløst. Han andre har sukkersyke, og så sprøyter og sånt må kjøre, så det gikk bare ikke han har med studiet på. Hva spiller dere for noe? Ja, han tar gitar. Jeg har min stemme som et instrument. Ja, altså... Selv om det er en litt dårlig rekord i dag. Ja, så er han veldig dårlig som snakker engelsk. Det må du også for meg. Men... Jeg er rytmegitarist. Det er jeg som står for Bråge, står Frode for det musikalske. Nå... Ja. Ja. Altså, de står ikke en veldig fin oppfinnelse, men jeg og Frode mener ikke det. Synger dere på norsk, eller synger dere på engelsk? Ja, bare engelsk til nå, stort sett. Jeg har tvilt et par ganger, altså. Ja, når det gjelder Gaute, for engelsken hans, under en hver kritikk av og til, det hender, hvis han sitter i en amerikansk film, det hender han synger bra eller noe sånt. Men han tar lurt. Han hadde engang en blues på norsk. Så gikk ut med liv på skolen. Stavangersk? Han var på stavangersk. Nytter ikke å skrive synger på østlandsk, men synger på stavangersk. For å synge på østlandsk når du kommer fra Stavanger, det går jo ikke. Nei. Nei, det er utelukket. Få litt historie. Hvor lenge har dere holdt på? Oi. Oi. Vel. Måtte du spørre oss om det? Sånn hip som happte? Ja. Det måtte jeg spørre. Jeg hang på lasset for 4 måneder siden, vel? Historie, skal vi se. Vel, det startet jo hele greia i stedet at Frode fikk en gitar til jul. En billig, Hondo. Dårlig gitar, en Hondo-gitar. Så begynte Frode å rocke, så pokker han. Fant jeg ut at fargeren Frode rocker i kjøret, så måtte jeg begynne å rocke, ja. Men allikevel, det startet med et band som ikke var noen suksess. Der sang jeg blant annet. Jeg mener den dag i dag jeg er den beste vokalisten det bandet har hatt, men det mener ikke resten. Verden er urettferdig. Jeg er helt enig med Reidar Brantland. Hva heter det for noe? Det gikk under navnet... Ja, vi kallet det for konservativt likskue. Men så skjedde det at vi fikk oss noen spillere på egen hånd, og lagde noen skikkelig ræva konserter, hvor vi knapt kunne stemme instrumentene. Og dermed så var ordet på byen om at vi hverken kunne spille eller synge noen ting. Hvilket holdt seg. Til fjor høst, når vi fikk demostøtten, da fant vi ut at pokker vi skal i studio. Det begynte at vi var 3 kamerater satt på et rom med 3 gitarer, elgitarer selvfølgelig, uten strøm. Åh, trenger ikke å si meg da. Sånn det begynte. Sikkert mange som har gjort det, så det er en haug med hver som dårlige strømgitarer spilt uten strøm. Ja, vi får være litt seriøs med alt. Vi har formulert å stemme gitarer også, så vi får sette det enda mer på spissen. Ja. Hva tenker han det der skal stemme gitarer, altså? Ja, kan jeg ikke stemme gitarer, jeg? Stemmebokser er en velsignelse. Stemmebokser er bra, ja. Ja, det er det. Så har vi jo Eivind, han også jo. Det er han mest musikalske, han tar det med... Hvis vi ikke har stemmebok, så bruker vi Eivind. Ja, Eivind er vår stemmebok. Og han går uten batterier også, så det er jo fint. Klart så søler han det deres. Men 89, altså, da begynte dere for alvor å tenke på dette med band og... Ja, vi hadde jo tenkt på det siden 13-årsalderen, egentlig. Og det er at det klart... Det var det store drøm. Ja, drømmen siden vi var 9 år gamle og så på Sky Channel for første gang, så var det rocka. Så jeg føler at endelig så har drømmen gått i oppfyllelse, på sett og vis. Jeg mener, vi har jo ikke groupies enda. Men det kommer vel med suksessen, så venter rundt neste sving, sannsynligvis. Men likevel det som skjedde, for å være litt seriøs denne historien, det var den julen Frode fikk gitar. Så fant han ut at vi skulle kjøre tappen som alle andre gjorde. Startet bandet uten å kunne spille. Så vi lette oss 3 grep før vi kunne spille, begynte å spille sammen. Så det vi gjorde da, vi begynte å spille, så tilfeldigvis gikk jeg inn i klassen min og sa han godt kunne tenkt seg å spille bass i et band. Og så var det bare hektet tak i han, og han gikk i et kor som vi kunne øve av, for fikk seg øvingsplass da også. Så vi utnyttet grovt i koret sine lokaler, hadde ultraavansert utstyr og sånt, som vi ikke kjøpte opp eller ned på. Så vi ødte noe utstyr fra de og sånt, før vi ble hevnet ut derfra. Men det var våren konservativt likskue, ble dannet for å si det sånn. Grunnbesetning på 4 medlemmer, blant annet Jørgen på trommer, så ikke er vi lenger. Jørgen forsvant. Hva skjedde så, Frode? Ja, vi tok en god ferie. En god ferie startet minutt etter sommeren i år siden.
Ja. Er det denne sommeren nå dere snakker? Nei, er det det? Ja, det er vel det. Ja, det er vel litt, ja. Ja, det, ja. Og brukte ett år på lærer som spiller gitar. Ja. Det vil si, jeg kan ikke spille gitar enda, jeg da, men så. Nei. Så. Trengte de nye vokalister og sang bedre, bedre enn han, Helge. Og. Det var jo ikke vanskelig å finne. Det skulle ikke så mye til, så der ble jeg kvalifisert med en gang. Så jeg ble med på et par øvelser. Og det var to uker for meg i studio. Ja, gjerne komme til det også, fordi at først tog vi ble jo egentlig kastet ut her for det vi øvde. Fordi koret ville ikke ha noe vemmelig rockebein i lokalene sine. Vi var litt ukristelige og sånt, og Henrik vant over sanganlegget. Og gitaren med en røykenstreng, et eller annet. Så derfor ville de ha oss ut. Og ut før vi nå, så sto vi der en lenge sommer uten øvingslokaler. Og det vi gjorde da, det var å spille med gitar, og lærte oss å spille gitar heller. Så vi lærte litt mer akkorder. Så spille noe høst igjen, og vi ville fremdeles spille i band. Men vi hadde ingen øvingslokaler, jeg hadde ikke øvingslokaler, rett og slett. Så øvde vi sporadisk her og der, ettersom vi hadde et sanganlegg å spille igjen eller noe sånt nå. Og så kom Jørgen sammen til sluttet. Jørgen, den gamle trommeslageren. Han som er gitt dere navnet, blant annet. Blant annet, det. En av grunnen til han sluttet var at han fikk navnet sitt. Ja, Engel. Hadde ikke trommis. Så, det var alt som... Gud, du sier noe. Ja, det var alt som sto i veien for oss. Vi hadde ikke trommis, vi hadde bare et band, men kunne ikke fungere uten trommis. Så går Hanna på Rennaberg, og han visste om en som spilte tromm på Rennaberg. Tog han med på en øving. Ikke, nei. Jeg hang opp en lapp på Rennaberg. Han hang opp en lapp på Rennaberg. Ja, kan du skrive? Jeg kan skrive. Jeg trenger ikke å bruke mer enn tre år. Så kom Morgan. Og Morgan henger med. Ennå, selv om han er på tur med henne. Ja, Haugesund. Vi vurderte å sy en antabus i Morgan, altså, for å få han til å fungere på øvinger og sånt. Så, kanskje det er litt lurt. Men hva skjedde den høsten egentlig, Frode? Det var meg og deg, vi tenkte uhyre mye. Ja, tenkte for mye at det ble voldsomt mye bråk. Ja. Meg og han, vi har voldsomt kjellige musikkoppfatninger. Kaste kopper og askebøger på hverandre og øvelser eller sånn. Ja, det ble krig mellom meg og han, så det holdt på å gå gale. Meget gale. Ja. Hvor er dere står henne da? Hvem er det som liker hva? Jeg var møtt hverandre på halvveien nå, så nå er vi fredelige. Nå lager vi kompromissmusikk. Ja, det vi gjør. Men hvis Frode sier ikke han liker, kan jeg ikke si hva jeg liker etterpå. Han liker alt med dypere tekster, og for meg tekster skal du... Men vil du få ut noe i tekster, skal jeg skrive en bok helst i stedet for å få det i musikken. Frode, du hadde skjønt helt pointet da, altså. Nei, jeg har ikke. Og jeg sitter midt i skuddsonen. Musikk er musikk. Hva er vits med å ha musikk uten ord og uten musikk? Skrive en bok. Ja, men herregud. Jeg mener det. Hvem kan lese bøker i dag? Nei, de vil ha ord med musikk. Det er noe du ikke har skjønt helt, Frode. En annen ting. Frode her er uhyre opptatt av at alt blir så forbannet melodiøst og snilt og fint. Ja. Det skal ikke være bra med spektakel. Det skal ikke være noe aggressivt, noe trøkk og spennende. Han er, det kan være melodiøst med trøkk i. Nei. Kan jeg ta et eksempel? Deep Purple. Jeg mener det, Deep Purple, høy med gamle skinn, skjegg og bart og høyre kjøren. Jeg har en ganske interessant diskusjon her. Ja, men Frode har glemt at det er noe som heter en distortion-pedal med en på-knapp og en a-knapp. Frode spiller omtrent uten distortion, så jeg vil ha masse distortion og bråk og feedback og vreng. Jeg har ikke brukt mye distortion, men du kan lage. Det gjør det kjipt når alle skal ha sine meninger og beholde det. Jeg liker diktatur. Altså, demokratisk diktatur, det er det vi har i Jørgen og Gaming Tap Dancers. Når jeg er sjef, så er det demokratisk diktatur. Så spørsmålet, er jeg sjef? Det må jo bli ja, i lengden. Altså, jeg er musikalsk sjef, da. Ja, det er jo pisspark i lengden. Så er det jo vold inn i bildet, også. Hæ? Blir det jo vold inn i bildet, og hiver kopper på hverandre, ja. Masse krangling. Nei, det er denne kjempekonflikten melodister, da. Ja. Hos? Altså, i ferden som... Som fører til at jeg sitter, som sagt, i skuddsonen, og jeg har det vondt. Gaute er en vond mann. Altså, han har det hardt. Det Frode holder på med, at det blir... Frode beveger seg på grensen til popmusikk. Hvis jeg avskyr popmusikk, det er det verste jeg vet. Altså, popmusikk strekker meg ikke lenger enn R.E.M. og Nirvana. Og hvilken Nirvana er pop eller ikke, det kan vi slåss om. Altså, ring hjem til meg, så kan vi krangle om det er popmusikk eller ei. Men dog, for ikke nevne, Frode har glemt, det er noe som heter aggresjon. Å sparke verden i tennene er noe Frode har glemt helt. Og en annen ting han har glemt helt, er det at hvis vi har noen lure ord opp i alt dette her, så vil nye grupper akseptere oss. Og det vil si etter andre folk enn de som... Så tar de som liker sanger, så går ut på et refreng som heter All right, all right, all right. Herregud, hva får du da noe sånt? Jeg mener det. Står altså digger det der. Ja, nå, for å gå tilbake, vi snakker om dette her med trøkk. Det går an å lage musikk som er melodiøse, men med trøkk i. Det har vi klart. Har vi noe egentlig? Punishment song, glimrende eksempel. Det er ikke det jeg sier, vi må ikke henge oss for mye opp i teksten at musikken blir kjedelig. Møtes på halvveien. Og hvor? Eller, sånn som jeg mener, det er jo 90% musikk og 10% tekst. Ja, det er jo pisspreik.
Er dette halvveien? Ja, den ene sangen der er halvveien, rett og slett. Men det er så fint med at dere har lagt sangen og skrevet teksten. Så det er jo det er en fin halvvei. Man kaller det en fin halvvei, ja. Frode har bare lagt soloen og... Solhørene, hvem som kommer og glemmer han av fengs og slår han? Ja, det var en spikker tyveri. Ja, det ble en god sang. Ja, nei, ja, sangen var ikke bra. Sangen var en råkul sang, egentlig. Ja. Allikevel, Frode har glemt om sitt trøkk. Men så er jeg gjerne litt... Altså, jeg skal ta litt søkt, jeg er gjerne litt for opphengt i den trøkk. Ja. Men dog allikevel, altså... Hvor kaffe kan det heller? Jeg vet ikke. Kaffe. Ja. Bare gi koppen til meg, så. Altså, jeg går for det. Frode... Hva skal vi si, Frode? Du er alt for snill, egentlig. Bare se... Hør nå her, Se det ansiktet der, Frode. Se det snille fjeset. Briller, krøllet, lyskrøllet... Er du blå, ja, Frode? Ja, nei, brunblå. Brunblå? Brunblå, ja. Skal du kjenne brunblå, eller? Rustblå. Din mutant. Ja, det er det ikke. Ja, men... Det går an, se det snille, zoom inn på meg. Se dette aggressive, stygge, vemmelige trynet. Kun mor skal være glad i meg, sant? Hva er det jeg må lage? Jo, jeg lager aggressivt. Noe med dypere mening i. Klart så søler han fra pokker. Klutt! Zoom inn på fot igjen. Sant? Se på fasten. Se Gaute i midten fra pokker. Se at den gutten der ikke har masse damer. Det går over min forstand. Se hvor snill han ser. Ja, det er løy. Han er grunn gutten. Gaute er et misforstått geni. Ja, han er misforstått geni. Men likevel, vi har to. Det går an å lage, igjen tolker han lage melodiøs musikk. Med trøkket, ikke i batteri på meg. Det går an å lage melodiøs musikk med trøkket. Og det har vi allerede klart nå, et par sengene. Det er en kryssning av, hva skal man si for det? Det er en kryssning av R.E.M., U2, AC/DC, Nirvana, Eastbad, noen penger og rytmer for litt tibetansk tempelmusikk. Uten å forglemme at dog med en lykkelig slutt. Ja. Jeg har hørt på det, det hørtes meget lovende ut. Det er meget lovende, for det er at man har gjort sånn, hva skal man si, når jeg tok et triks med at man har lagt et fengende refreng. Ja. Hvis folk husker refrenget, da husker de sangen, ellers gidder de aldri huske sangen. Nå har jeg hørt at jeg følte at nå skal man liksom leke litt helter og ha et fengende refreng. Og det husker de. Det husker de som er pokker. Jeg vet ikke hvor langt vi har kommet til historien nå. Vi har fått med oss det at... Vi kom til jul. Ja, jeg tror nesten vi kom til... Nei, men høsten. Ja, det skjedde mye rart. Høsten kommer tist nok. Ja, det skjedde mye rart. La oss nevne Anne-Grethe Preuss og en viktig inspirasjonskilde. Selv om Engelsang også har mye jobb. Veldig gode tekster, den dame der, altså. Det er ikke noe tvil. Dame og dame. Ja. Jeg synes hun er sexy, pokker. Ja, hva er det som meningen om det? Høsten, den kom tist nok. Høsten... Plutselig ramlet skolen i bakover på oss med et bra grep tid å begynne å spille i band igjen. Dette var høsten 1991. Ja. Ja. Vi hadde ingen plass å øve. Men det vi gjorde, vi ba så pent våre knær og så seg kristen som kone, så fikk vi lov til å øve det ved rekord igjen. Så høsten to ganger, og så sluttet Jørgen. Og Jørgen fant meg ut ved ingen rocker, for han prioriterte damer og jobben. Og korpset. Så Jørgen var i korpset. Og ingen rocker kan prioritere damer og korpset og jobben. Nei. Udelukket. Så der sa de, har det Jørgen, dog ikke uten en tår i øynkrogen, for Jørgen var en morsom gutt. Så når man aldri husker sangene, så var han en morsom gutt. Ja. Hva kom til med Jørgen? Ja, ja, vi fant nytt navn. Det var de dager vi fant nytt navn også, men det kom først senere. Ja. Allikevel, så hadde vi et høkken. Vi hadde ikke øvingsvokaler, og ikke trommes. Eller? Og det var dårlig for musdyr. Og dårlig vokalist. Vi hadde bare instrumenter, men ikke forsterker noe sånn sjekk. Vokalist hadde vi heller ikke, men i de dager mente jeg fremdeles jeg sang ganske pent. Ikke, ja. Har et live-opptak fra første konserten vår. Så kommer det å bli ganske interessant. Jeg mener, den går på platten, så folken får mange millioner et par år, 24 år. Hva tid var første konserten? Oi. Høsten 91, nei, våren 91. Tastakjef, jo. Prøvde den eneste spilljobben for betaling for. At den fikk betaling den kvelden, det er mer enn hva jeg tror. Men, jeg mener, folk vi spilte for var snille. Det ble godt mottatt. Det var mot en flyklubb vi spilte. Det ble godt mottatt, men så klarte vi spilte for høyt. Så var det et annet som var ustemt. Når det var ustemt, så var det stemmen min de klarte for. Folk skjønte jo ikke at du kan ha en eksperimentell stemme i det hele tatt. Vi sto uten øvingslokaler. Og uten trommes. Frem til Gaute så var det du som sang, altså. Ja. Hva skal vi kalle det synging, så jo. Ja. Jeg sang egentlig ganske bra. Hvis du sier det synging går selv, da. Ja. Jo, men altså... Det, godt, ja. Det er folk som har sunget drabba tidligere historier. Og Dylan, blant annet. Jo, men Dylan har sunget drabba, jeg mener. Det var mange som får hese kråker, men likevel sånn... Jeg eksponerte mine tekster på en utmerket måte. Selv om det var kavringer, holdt på med. Gaute er en fin gutt, bare se denne magen, se de som vet telefonen mitt, for sånn at han kom på skjermen nå. Se her, jeg mener, det der med sunnigan, altså, for at, jeg mener, det blir litt tunnere, du har ikke det. Vi slo uten trommeslager og øvingslokaler, gjorde vi ikke det, Karl? Og utstyr, ikke minst. Ja, men utstyr har vi aldri hatt. Jo, hatt gitarer, kanskje snakket om gitarer uten strøm, for å si det sånn. Nei. Se det opp her.
Ja. Nei, men vi sto i hvert fall uten øvingsplass og trommeslager. Og da begynte det en lang periode for meg å få det tenkt uhyre mye. Helst for mye. En god del. Og derfor er vi litt sånn... Det er derfor vi er litt sånn ødelagt i dag, tror jeg, vi har tenkt litt for mye den høsten der. Ja. Allikevel, så gikk det rykte opp at Republikken, Tjensvoll, der jeg bor, skulle startes et øvingslokale for band, lokale band på Tjensvoll. Og takket være litt lobbyvirksomhet der på fritidsklubben, så klarte vi å snike oss inn der. Det er Grevlingen du snakker om. Det er Grevlingen jeg snakker om. Det var en kraftig lobbyvirksomhet også, altså, det må jeg bare si. Den fortjener vi en klapp på skulderen for. Vanskelig å komme inn. Vanskelig, ja. Vanskelig å komme inn var det. Det var en ting, en annen ting var at vi hadde ikke trommeslager, så det er egentlig vi kom inn som et ukomplett band. Så vi lånte med en trommeslager, så hatet oss og hatet musikken vår. Men vi tvang han å spille med oss litt. Grann. Det ble en del øvinger uten trommes. Så sammen med meg og Frode på rommet på Frode en dag i oktober eller noe sånt. Ja, det var i oktober. Og leste avisen, og det stod at band skulle søke om demostøtte og sånt. Kunne søke om det. Så søkte vi om demostøtte, for da hadde vi gått fra det gamle navnet. Konservativt likskyr, for det slo ikke an, det fengde ikke. Det var for dystert. Det var alt for dystert. Vi spilte for glad musikk og sånt. Ja. Så det er liksom et kjekt navn søndag kveld, men ikke mandag morgen, eller fredag ettermiddag. Mandags varmblus. Torsdag kveld. Ja, nei, vi hopper frem til onsdag. Ja. Det var en onsdag, jo. Ja, allikevel. Så tenkte vi, la oss søke om demostøtte. Så først skrev vi en krassart fine søknad under ett navn. Det var navnet... Det var Helgetønn. Nei, først var Pedersen, var det jo. Jo, men ditt navn. Ja, ja, men navnet til bandet? Ja, hva var det han skrev? Det er Helge. Ja, han skrev Jørgen, ja. Nei, men skrev ikke Jørgen, det var han skrev... Hva faen var det navnet? Ja, hva han skrev? Nei, det var flett navn. Han skrev et navn? Ja, han skrev et navn. Et bandnavn. Så søkte man demostøtte, så fikk man avslag. Fikk en ganske lang og sur avslag fra kulturministeren. Kultursjefen i Stavanger. Martin, det her holdt ikke mål. Ja, det var misforstått søknaden også, det må jeg få med. Ja. Ja. Vi skrev om, vi søkte masse penger, men vi presiserte helt hva vi skulle bruke de til. Det var jo en tabbe. Så fikk jeg svar i posten, Frode fikk svar i posten om at vi måtte søke, at vi måtte søke til en demoproduksjon eller noe sånt nå. Hva fanken tenkte vi med? Vi hadde ikke planlet å spille en demo, men la oss søke. Kan vi få noen penger gratis? Få noen penger gratis? Så måtte vi ha et navn. Så satt vi oss ned og tenkte og tenkte og tenkte og tenkte. Så var vi innom navn, sånn, det var jo, hadde jo vært Gulfkrig og sånt nå. Hva med Onkel Saddam og de hellige krigere? Ikke aktuelt lenger, det er ikke Gulfkrig. Så det ble Jørgen and the Gary Tap Dancers? Ja. Litt muntert navn. Ja. Det stemmer jo musikk. Sånn navn som ingen husker, sånn som jeg liker det. Sånn navn som ingen husker. Ja, men det har sånn historie til navnet der også da. For når vi kom, det var jeg som kom til navnet, for jeg var på Folken den helgen. Og sitt et eller annet band. Så hengde jeg en plakat i oppgangen der, hvor det stod det Trans-Siberian Hijackers på. Så de har noen som klang like bra som det. Og dermed ble det Jørgen and Gary Tap Dancers. Ikke spør meg hvorfor du ingenting med Trans-Siberian Hijackers gjør, men det er likevel. Vi sendte med søgnerne det navnet der, og det var holdt med det navnet, for da må vi leie av å skifte navn. Og der nå siden har det blitt det. Så gikk da videre teamet, øvde litt med å få det uten trommeslager og sånt. Vi kranglet ganske mye, vi tenkte ganske mye. Prøvde desperat å få tag i trommeslager. Vi ringde på alle søknader og annonser og sånt, som stod på Musikksenter i Aftenblad. Fikk to responser, det var en mann som... En 37 år gammel ungarer, som ikke kunne norsk. Han ville gjerne spille heavy metal og rockmusikk. Sagt til han hvor gamle vi var og sånt, når vi øvde på en fritidsklubb. Og det var ingen hindring, sa han. Hva med språklig forvirring, sa jeg. Nei. Ikke snakke godt norsk. Men han trodde det var penger i dette her. Når han kom til dette med penger, kom hvor ofte vi pleide å gjøre, hvor mye grøy vi pleide å tjene og sånt. Og da var det bare, ta det til han. Så ringde han nok en mann på 42 år, som har spilt i danseband i hele sitt liv. Trommeslager. Han ville være villig til å rocke opp litt og få litt sånn, få litt fyr og flamme med seg og sånt nå. Men han var interessert i masse penger og sånt nå. Så holdt jeg en lang moralprekken for han om at gleden med å utøve kunst og vemmelige kapitalister og sånt som deg og sånt noen greier. Jeg prøvde han imponerende med å se han gå på skole med Michael Krohn. Men det ble ikke noe imponert av det. Allikevel, bang, demostøtten kom i postkassa. Og det må du få til. Ja, og vi stod uten trommeslager, vi ble desperat, vi hadde kjøringsplass eller noen ting, eller hadde vi det? Ja, vi hadde sikkert det. Jo, vi hadde det, vi hadde trommeslager. Vi hadde ikke trommeslager, og vi tenkte å slå søknaden, men så dukte jo opp en troms. Han vi lånte, eller tvingte til å spille sammen oss da, og så er det sånn. Og vi hoppet i studio. Vi har glemt på. Med han, med Gaute her. Ja, nå har dere hoppet over, hvordan dere kom i kontakt med han? Ja, Gaute, han fant meg på sitt, eller Helge fant han på sitt. Så Helge fant, traff meg på en fest, så satt vi og snakket litt, og så... Får vi den hånden for Trine Gaute? Ja, så satt vi og snakket litt, og så sa han at jeg har lyst til å være med bandet mitt. Jo, det er det showet, sier jeg. Åh, det synes jeg hørte sykt showet, og Helge tok meg med på en øving, og nå er jeg med i bandet. Det er det.
Det er en tragisk historie. Neida. Du er en melankolsk fyr. Hoppet inn i studiet 2 uker etterpå. La deg bare si et par ting. Hadde du noen sangerfaring som fra før? Ja, tja. Jeg har gått i kor litt og sånn. Hva er det slags? Et tensinkor ut i Kvernevik. Tensinkor rock. Så henger på sine siste strå nå, men... Ja, det er trist. Ja, og det hadde Helge hørt, og han spurte meg om trodde jeg hadde sangerfaring. Trodde? Jo, men det er jo litt erfaring det, da. Ja. Kan jeg få en replikk, da? Det er sånn de gjør i debatten og kjører replikker. Gaute dukte ikke opp helt ennå til det som skjedde, men vi fikk en demosøknaden, så hadde vi ikke trommes. Og ergo, vi lånte en trommes fra et annet band, så for øvrig en veldig god venn av oss. En trommes er på bandet sitt dobbelte, et up-and-coming-band her i Stavanger. Så virkelig er det til Weber for å slå klo i. Ja, jeg har hørt navnet så vidt. Og de bør ikke prøve å slå klo i, for det er et interessant objekt. Dyktige musikere og virkelig noe å ta til. Du har vel et navn å komme med etterpå? Ja, plenty av navn å komme. Ja, vi gjør deg navn og nummer etterpå, klart med det. Så lånte vi trommeslaget til dobbelt, du. Frode Kleppe etter, han er en grei kar, har veldig fin smil og blå øyne og langt lyst hår. Tror jeg, kanskje det? Ja, noe sant i hvert fall. Jo, så han greier det god på med røyger folk. Allikevel, da hadde vi trommeslager, så snakket jeg litt med noen andre venner jeg har, som liksom skal peile meg til musikk og sånt. Og. Så tok vi turen hjem til meg en kveld og finne om jeg kunne synge eller ei. Så kunne jeg ikke synge. Det var et slag i trynet. Jo, det var et slag i trynet at jeg ikke kunne synge, altså da var jeg utslått og utmattet og utpest. Det kom et slag i trynet på henne, og for oss kom det ikke til sjokk. Dere var forberedt på det. Vi var forberedt på det, så for, det var ikke sjokk. Det var en trend som når Cartago ble utlagt, altså at jeg ikke kunne synge. Jeg kunne ikke holde toner og sånt nå. Jeg er på smur og takt med. Ikke i det hele tatt. Da begynte jeg nesten å grine. Og så kom jeg inn i bildet, Håvig. Ja. Jeg reiste meg fra Asken, som Full Phoenix. Så tenkte jeg, ja vel, vi skal i studio om 2 uker, da finner vi en vokalist. Så går Gaute på skolen vår, og ser han ganske snill ut, sånn litt melankolsk fyr, men da sa han ikke et kor. Han sa selv en gang jeg ikke et kor og kunne synge. Så tok vi med oss Gaute på et sånn pianorom på St. Spitten videregående skole. Så kunne Gaute holde toner. Bedre enn han. Ja, det skulle ikke mye til, men ja. Gaute kunne holde toner. Og det var rett for grein og glede. Og før det skjedde, Gaute som den bohemen han er, ser han en skuespiller. Gaute, hvis noen av Gaute forteller hva som skjedde når Helge kom og spurte om han ville være med å synge i et rockband. Ja. Hvilket var Gaute? Ja, så er Gaute da. Det er det store. Jeg sa ja, med stor glede og... Det gjorde du ikke, du gjør, sa du. Jeg sa tja, det hørtes gysig show ut og kjempegøy og sånn som det. Gaute som den bohemen. Men nå var det mest trofaste, ingen tvil om det. Han tok meg med på bandøving, og jeg traff begge to som var med i bandet på den tiden. Begge tre. Begge tre. Begge tre, og jeg synes de virkte veldig trivelige og sånn som det. Så jeg hang meg på Lasse. Jep. Så sleit han felt med å lære seg sangen. Jeg husker ikke tekster fra 12 til middag. Så det, altså han har lært seg ingen... Brukte notestativ i studio. Ja. Merkte de. Nei, men nå hadde jeg i hvert fall 2000 kroner i demostøtte, og studiotid var bestilt og sånt nå. Det var den 23-24 november eller noe sånt nå. 23 november. Ja, det var vel det. Det var den store i demoen, så Gaute får nå bekreftet det. Allikevel, etter en god del desperat... 25 november. Det passer. Etter en god del desperate øvinger, Gaute endelig lærte seg sangen. Teksten ble skrevet 2 dager i forveien, var endelig teksten ferdig, og sangen ble ferdig i uka i forveien og sånt. Det var enormt. Vi var nervøse for hvordan det skulle gå. Vi tok en tur i studio. Nå gjør det Gaute igjen. Ja, der satt vi, spilte litt, drakk litt kaffe. Litt mye kaffe, kanskje. 300 kroner i timen, og vi drakk vel en. Sikkert 600 kroner i kaffe den dagen der. Sløste jeg 2 timer. Av egne penger? Nei, det var staten siden. Så vi hadde ikke så veldig dårlig samvittighet. Men hvorfor måtte du betale kaffen selv, altså? Nei, men vi føler han charge oss litt for den, altså. Ja. Litte grann, da. Vi satt og spilte, og gjorde det hele ganske kjapt. Ja, kjapt og kjapt. Vi gjorde en tabbe at Gaute og min lydtekniker og sånt, de tok turen ut for å finne seg noe mat. Da begynte meg og Frode å snakke med fyren som gikk til plassen. Og det vi ikke visste var at han tok betaling for dette her også. Men Gaute har brukt 2 timer å finne seg mat, så begynte han å svette litt og sånt. Nå får jeg begynt å lure opp, ta med taling for det, ta med ikke betaling for det. Så vi kunne ha tid til en sang til. Hvis man var litt kjappere. Ja, hvis man var ganske kjappere. Det har vi tenkt mye på, litt som søvnløse netter ettertid. Vi har gått på litt studioerfaring i hvert fall. Ja, det gikk jo fort. 10 timer i grunnen, så det var veldig gøy. Det var 7 timer nå. Var det 7 timer? Ja, 7 timer. Hadde ikke råd til meg. Riktig og fort. Nei, men det var skamkjekt å være i studio. Det var utrolig fin studio. Hadde Mokka Master, Gualia Kaffe, utsikt rett til sjøen. Hun stakket hånden ut av vinduet og fanget fisk. Deilige sofa. Fyren var grei. Skjegg hadde han også først. Nei, jo. Ja, skjegg. Skjegg hadde han også.
Den gamle revien, musikken her i byen. En overordentlig grei kar. Så vi fant ut at studieerfaringen var, vi fant ut hva jeg ikke skal gjøre i studio neste gang. Blant annet hadde jeg og Frode oss en enorm krangel rett på meg i studio. Så vi snakket ikke til hverandre den dagen, omtrent. Nei. Frode spilte sitt spor, jeg spilte mitt spor. Det var omtrent det vi gjorde oss samarbeid den kvelden. Ja. Nei, det var Gillan. Gaute kjente oss nesten ikke, så han sa svært lite hele kvelden. Så det føltes... Det var vel best også, det. Ja, kanskje. Hvordan var det for deg da, når vi var så fintlig innstilt mot hverandre? Ja, altså, jeg lurte jo på hva retning dette gikk i, om det alltid var sånn. Hvordan hadde jeg forestille meg det? I det temperamentet jeg så de hadde. Så jeg tenkte at dette kommer aldri til å vare lenger enn en uke. Men det gjorde det nå. Så jeg har blitt vant med å leve med det. Leve i skuddsonen nå. Ja. Nei, det var en kjekk kveld. Studioen der den sitter spigret inn i bakover. Og drømmen er å få tag i 2000 flis til etter turen her om en gang til. Og spilte nok en sang. Smål på lenge, så får vi gjennom en LP til slutt. Har du tenkt på det noen gang? Ja, smål på i cirka 6-7 år. Kanskje ikke. For et par spillinger og spare litt penger og sånn. Masse penger trenger vi. Ja, allikevel så var vi helt i himmelen. Vi hadde spilt en demo, stod med et release party på Newsman. Vi tok opp av kaffe. Og så pratet vi om hva vi skulle bruke den første millionen til og sånt nå. Så et par uker senere var vi raskt ned på jorda igjen, og folk begynte å slakte demoer og sånt. Men stort sett så er vi veldig fornøyde med at folk er overrasket over at vi kunne gjøre noe så bra. Fikk mye god respons. Veldig god respons, fordi at folk har ikke regnet med at vi kunne gjøre noe såpass bra. Og det er en veldig, jeg er fornøyde med sangen, for at vi kunne lage en sang som fengte og slo og sånt. Og det var vi overrasket over oss selv også, musikalsk sett. At vi så klarer det. Så det var veldig kjekt. Og begynte ting å falle på plass også. Dukte plutselig Morgan Nordlending trommeslager opp. Og plutselig var mitt band igjen. Det var en fantastisk følelse. Resten rørte tårer. Om det er bedre og bedre og bedre. Siste jobben dere hadde, hvor og når var det? Kvernerigg og vel. Kvernerigg før jul. Kvernerigg bilshus rett før jul. Yes. Det var en skikkelig kjent. Det var en rockekveld, så Tensico Rock arrangerte. Det har ingenting med Gaute gjør, hvis noen som tror det. Så har det ingenting med Gaute gjør. Gaute fiksa ikke den jobben for oss. Nei. Nei, ikke heller tatt. Nei. Nei. Det var rett før jul. Det var en kjekk kveld. Da snøddes bare pokkeren, husker jeg. Ja. Jo, det var den dagen vi snødde. Skapet bilen på veien din. Ja. Nei, men spilte ganske bra, tror jeg. Hadde veldig bra publikum da. Godt utstyr. Ja. 15 stykker i salen, og alle satt på gulvet og smilte. Ja, de klappte. Og ropte. De klappte litt også. Ropte ut bandene som ikke var vårt. De klappte litt også. Ja, det var liksom... Det var et par som klappte. Ja, klappte litt. Og noen stykker gloser kom jo også etter hvert på veien. Men det var jo i Kvernavig. Ja, det var i Kvernavig, så kanskje ikke forventet meg annet. Nei, det er å stifte en bekjennskap med et band som heter Malpractice. Så har vist seg å være en god forhåpentsfelle og samarbeidspartner i senere ved senere ledninger. Blant annet lånner vi alltid stemmeboksen deres. Det er også et band dere kan prøve å få tag i, altså Malpractice. Det er klart. Nå kommer navn til, så skal vi finne deg. De har hatt, ja, de har hatt et motgang, men... Det er vel oss du skal snakke om, ikke mer praktisk. Nei, jo, vi kan jo bare. Har dere noen planer om noen konsert i fremtiden? Så... Takk hva vi får. Vi tar alt vi får, altså. Vi sier ikke nei takk til å spille på Bilshuskjellene, eller Wembley for den saks skyld. Ja. Så det kan godt være dere dukker opp her i byen, altså. Ja, yes. Snarlig bare en av arrangørene forfatter i dere. Forhåpentligvis, jeg mener... Jeg vet ikke, men jeg har en inntrykk av at folk ikke er så veldig glad i oss. Jeg vet ikke hva det kommer av. Vi prøver liksom å være så snille vi kan med alt med hele verden, men... Jeg vet ikke hva det kommer av. Allikevel, vi tar de spilljobbene som byr oss. I hvert fall en ledning vi stikker ned opp her, for å prøve å brette oss ut fra resten av verden, så vi kan grafste oss noen spilljobber. For spilljobber er det vi vil ha. Noen som har øvingslokaler, og trommeslager og alt. Ja, jeg kunne godt tenkt meg selv å sette dere, så... Sett i gang da, kjør og få fingeren ut. Her har dere gått i band. Det var ikke dumt sagt, det må jeg virkelig si. Men vi har funnet en stil nå som vi holder oss på. Vi lager musikk og spiller den. Men som liveband, så mangler vi erfaring. For det er vi ikke får spillejobber. Og med litt mer erfaring så mener jeg vi kunne blitt et bra liveband. For selve line-upen vår er ganske enkel. Og... Hvordan enkel? Vi har to gitarer, bass og trommer. Egentlig så er den gitaren min, den rytmegitaren min, av og til er den overflødig. Men Kara blir ikke kvitt når jeg vil det bedre og bråker litt, så jeg er det uroelementet. I tillegg så er jeg som står for bevegelsen på scenen. Resten av gjengen er ganske konsentrert enn det jeg gjør. Så gitarstemmen min er ofte ganske enkel. Det er sånn jeg liker det. Jeg er ikke noen stor gitarist heller. Men jeg liker å ha det sånn, for mine idoler har svært ofte dårlige gitarister om de har en enorm utstråling og bla bla bla.
De klarer å eksponere seg på en måte som gjør at du får respekt for dem. Jeg er gitarist 1, ja. Definitivt. Jeg spiller utelukkende rytmegitar. Jeg spilte solo på øving en gang, og siden jeg har ikke spilt solo. Du foretrekker å holde deg litt mer i ro, altså. Ja, for jeg ble vel nervøs på scenen. Jeg har ikke gode erfaringer, og jeg vil konsentrere meg til det jeg gjør. Jeg hadde mange på erfaring, altså. Ja, jeg har jo det samme med erfaring. Det mangler jo erfaring. Jeg synger og prøver å se litt med ut og sånn. Ja. Blir bedre med tida. Og for å få den vi trenger, så trenger vi spillejobber. Ja. For det at det er plenty av band som øver og kommer seg sjelden frem. Allikevel, sant? Selv om du ikke er en stor, du er en gruppe av store musikere. Så hvis du kan klare det, du klarer å få det sammen, som enheten bandet ditt er, da er det du får noe, altså. Så det er verdt å legge merke til. Og det prøver vi så godt vi kan på. Det kompenserer det jo også med at meg og trommeslageren er ikke de største i byen på våre instrumenter. Men jeg må selv Frode på sologitar. Og Eivind bassist. De er veldig gode musikere. De har lang erfaring, spesielt Eivind da, har lang erfaring innen musikk. Han har spilt piano i 10 år og sånt nå ikke. Så han kan det, altså vi kompenserer det. Så det at jeg står for det røffa, det råa, det halvvidla, og resten av jeg drar meg ned igjen, for å si det sånn. Så vi prøver å få til et eller annet. En liten ting er at er det noen som ønsker å gjøre spillejobb, så har det stor snis i at vi gir oss en spillejobb og sånt noe, så går det an å få nesten på. Midt inne i demoen, som gir herved ansvar til RTV for å formidle videre kontraktet billettmerket inne i demoen, så video har dere ikke, men dere har dette selvportrettet. Ja, det her. Det er vel ikke dere som har lagt det da, men dere har blitt illustrert da. Og hvis vi får med det, så kan vi sette telefonnummeret vårt oppå der, og så kan dere ta og ringe til RTV da, og så kjenner dere prosedyren. 3 første som ringer inn. Får vi navn også, ja. Så får dere kassett, demokassett. Jørgen and the Hungarian Tap Dancers. Nå får dere gjort på at vi så live på scenen i Stavanger. Fysisk demo. I'm freezing once, then left my head is bursting. My eyes they turn to sand. I'm praying for justice that won't be done. My soul lies in my hand. Film and talk for Alan. Så vil vi få takke all hjelp vi har fått av folk som har gitt oss hjelp, og det er ikke så veldig mange. Først og fremst å takke Geir Vegard Hol, som har tenkt coveret på denne demoen her. En uhyre god fyr å tegne. Han har tegnet med en annen studentrevyens plakat som går på Heavy Rotation i en annen plass, og noe sånt greier. Han har også gitt oss med og gitt oss litt hjelp her og der. Og en veldig lang takkliste inne i demoen også. Geir Vegard Hol og hans band 60 som er satan, så er ETV kommet til å ta kontakt med. Ingen tvil om det. Det er et band som ferdig gjør det stort nå. Etter Stavangers... Ja, det er Stavangers beste trashband for tida. De vil vi takke. Så vi må takke Malpractice for støttene ytter som vil ha stående stemmeboksen de selger oss. Og folk som har likt sangen vår, de vil vi takke. Og en takk til RTV som tok imot oss. Absolutt. Applaus til dere.